Vi har veldig mye coins på hovedkontoen, boys. Som sagt, så må du huske å kommentere nedenfor i kommentarfeltet på hva slags ultimate lag vi kan bygge maksimalt ut. Så husk å benytte ytringsfriheten til å kommentere det, og husk, boys, 1001 likes, så blir jeg veldig lykkelig. Vi begynner på keeper. Der har vi et icon. Han er dansk. Her er min fyr. Det her er Smyshul. Petis Smyshul. Og dessverre er ikke Prime-icons her enda, så vi må fortsatt bare ta oss til takke med en mid-Prime Petis Smyshul. Hva kan han koste for noe? Det vet jeg ikke. Han koster så mye som... Hva koster det? 185 gardiner. Heldigvis er prisene mega billig. Helt forbannet sjukt. 190 gardiner catching for Petis Smyshul her. Og så er jeg på midtstopperen her, boys. Her har jeg et problem, for det er jo et kort 87 rate av Kristensen som jeg har litt lyst på. Jeg så kortet når jeg var på futten min og leket meg litt. Men det er jo et kort som jeg må ha som token street. Og det er bare å si en gang, boys, hvis noen har lyst til å hjelpe meg tjene litt ekstra lommepenger med å gjøre det her for meg, slide into my insta DMs, så fikser vi det. Uansett, før vi tar og velger midtstopper den resten av laget, så vet dere jo at jeg må ha en nordmann. Det er klink, og det er klink at det blir Braut Haaland. Han har vi allerede en tradable, han har vi spilt en del kampe med, han herjer ikke for oss, han gjør det ikke bra for oss, han klarer ikke å spille med Braut, ganske irriterende, men Iris War Idis. Men ok, tilbake til midtstopper, boys, er jo det kortet her jeg egentlig kunne ønsket meg nå. Det hadde vært et veldig bra kort, men ja, det ble jo ikke det. Heller ikke det kortet her, men da blir det til takke med vanlig 82-rate av kortet. Ja, den andre midtstopperen, her har vi mulighetene til Ayer, vi har mulighetene til Østigård, vi skal tenke litt norsk målestokk her. Men til nå har vi enda ikke fått inn en Stureplaner, en svenske, en som, ja, skal ikke fylle for det jeg skal si der. Vi har ikke fått inn en svenske, og da har vi jo valget med ikke så veldig mange, men det er Lindeløf, og Lindeløf er ikke god, så det er der som på en måte er weak-spotten vår. Så inntil videre liksom, så har vi to midtstoppere med gjennomsnittspace på, ja, 62. Det er ikke ideelt. Men farten kan definitivt økes på bekkene, fordi nå skal vi få en ny danske. Du kan selv gjette hvem det er. Det er nemlig Ba. Alexander Ba heter han. Selvfølgelig hadde det vært ideelt med 80-rate av kortet. Det har vi ikke muligheten til. Derimot så blir det Benfica-kortet. Og der har vi jo pace. Veldig viktig å understreke at hvis du hadde hatt muligheten til å bygge det mest ultimate skandinaviske laget, og du er veldig uenig i hva jeg velger ut her i min mix-up, ja vel, jeg hører, jeg lytter, men da må du kommentere da hva du hadde gjort, for det er ganske interessant. For på venstrebekken her, så må jeg få inn en nordmann til. Jeg har egentlig hatt veldig lyst til å i hvert fall ha minimum 3 nordmenn, 3 svensker og 3 dansker. Det er i hvert fall litt av planen. Konseptet er jo det dyreste beste. Men i hvert fall for å få inn en nordmann til, så tenker jeg Birger Meling. Jeg vet ikke om det er noe svensk eller dansk sånn umiddelbart som faktisk kan være bedre enn Birger Meling. Som sagt, arrestere meg, kommentere det. Men nordmann, let's spot Birger Meling. Vi må ha en 5-star skills, en ny nordmann også. Vi er ikke bortskjemt med det. De få special cards vi har fra Norge, så har vi i hvert fall i det minste mann Ødegård. Martin. Så den er jeg veldig happy med. Jeg har fra tidligere spilt med Martin Ødegård, og han får jo en ny ildåp nå. Forrige gang jeg spilte med Martin Ødegård, så gikk det ikke helt veien. Jeg hadde jo veldig høye forhåpninger, og han innfridde ikke helt. Denne videoen der kan du sjekke oppi der, så den kan du bare sjekke ut med en eneste gang etter å se denne videoen her selvfølgelig, og etter å ha lagt den en like. Jeg tror dette er forskjellen for at ikke Ødegård var så god, var at han hadde fail camp style på gutten. For nå har jeg nemlig en jeger. Forrige gang hadde jeg en skygge, men jeg husker. Så jeg har litt, jeg skal ikke si at det er høye forhåpninger, men jeg håper i hvert fall at den kan være litt bedre enn det var forrige gang. Deretter, boys, så går vi på et fersk nytt kort som har kommet inn. Det er ganske clutch, for helt ærlig, fordi midtbanen ellers utenom hadde ikke vært så utrolig bra. Men et kort som jeg har et nært forhold til, jeg liker han veldig godt, den karen her. Og da er det et FIFA VM ære- og berømmelseskort. Og det er nemlig Thomas Delaney. Og det kortet her har jeg fucka bra rundt med fra tidligere FIFA-spill. Statsa på kortet, det liker jeg også veldig bra. Han har bra work rate. Det er veldig viktig å ha den høye defensive raten, eller arbeidsmengden som det så vidt heter, i en midtbaneduo, troika, eller hva du nå velger å gå for. For med det kortet her nå, så har vi muligheten til å være veldig fleksible, både i en 4-1-2-1-2 taktikk, eller en 4-3-2, eller en 4-2-3-1, altså you name it. Og det er bare på grunn av Thomas Delaney. Og kortet her, det er hullet gang, faktisk. Prisen på det, billig også, 20 papp. På høyre SM-en så tar vi kanskje min favorittspiller blant dem som er i skandinaviske troppen her, nemlig broren min, nemlig pappaen min, det er ikke faren min, nemlig Christian Eriksen. Det er klink, boys. Så er vi her på venstreving og høyreving. Her har vi mangt med muligheter. Men hva er det vi ser manko på nå, gutta? Det er svenske bjuder. Det er Stureplan. Det er Stockholmsgrabberna. Vi mangler svensker.
Og her er det faktisk to ganske kule spillere vi kunne valgt oss å bruke. Og egentlig ganske mangt. Kulusevski, Brolin. Ja, Brolin skal jeg faktisk bruke, men det feil Brolin. Fordi det som ganske kjært, dere så det gårsdagens video, boys. Sjekk den der også oppe hvis du enda kan sjekke ut. Det er en veldig gøy video. Disse Marvel Heroes'a, de er jo fader meg kutt på markedet for Fritjof på kontoret på EA her. Han klarer ikke å legge dem ut i riktig price range. Jeg har jo lyst på det kortet her. Et rimelig feit kort, for han kan spille nemlig HD. Det ser bra ut, liksom. Det ser faktisk fett bra ut. Vent da, vi kan jo eventuelt teste. Fredrik, jeg har ikke tid til selskap nå. Men vi kan eventuelt sjekke da om vi kan klare å finne han. For hvis vi klarer å finne han, så tar vi glatt og kjøper han, liksom. Han er ikke der, ikke sant? Da jeg skal legge av faktisk 2 minutter nå til å prøve å snipe noen. Skjønner du? Det går ikke. Så vi må dessverre bare ta oss til takke med vanlig foot hero. Oi, ok. Kødda, han koster litt faktisk. Det er faktisk 140 flak unna gratis. Og da har vi Brolin på en HV. Og venstre derimot, da får vi muligheten til disse Marvel-kortene. Og det er nemlig Freddy Ljungberg. Marvel. Jeg vet ikke helt hva det heter enda, boys. World Cup helt heter det faktisk, men jeg kaller det for Marvel Hero. Og her har vi gummijæveren. Koster ikke mer enn, hva koster du for noe? 68 papp. Det er jo ikke mye det. Har ikke høye forhåpninger til han, men riss vår riss. Så det her er startelveren vår, gutta. Men vi må ikke komme oss foruten med at vi kan ha 5 subs i år på FIFA 23. Og her er det jo veldig mye gøy vi kan velge mellom. Men det som jeg mener er klink i det beste skandinaviske laget, så er det jo Zlatan Ibrahimovic. Jeg mangler også litt 5-star skillers også. Deretter så tenker jeg jo at jeg har jo hatet ganske mye mot Molde. Og det her krever litt av meg at jeg faktisk gjør det, men vi trenger også en norsk supersub, og vi er Mango på special cards fra Norge. Magnus Wolf Eikerøm Molde. Og han hadde den også, gitt. Ok. Hva har jeg han? Hvorfor ikke jeg quicksold han? Fulgt opp med litt mer. Hva da? Nå jeg sier det. Det som hadde vært jæklig ideelt, boys, er å ha han der Nartey og Brun Larsen. Derfor hjem kan jeg ikke poengtere nok. Jeg trenger en av dere som følger med, har litt ekstra tid, er litt giret på å tjene litt ekstra lommepenger, som kan hjelpe meg å gjøre litt sånne objectives og sånn. For jeg er jo litt manko på tid, det skal jeg ikke si noe på, boys. Jeg er litt manko på tid for tiden, og derfor trenger jeg litt mer bistand og hjelp fra dere. Så hvis jeg vil, som sagt, tjene litt ekstra lommepenger og hjelpe pappa Johan, slide into my DMs, blir vi enige. Ja, vi kunne kanskje ordnet oss en liten Laudrup. Kanskje jeg skal bare blæse ut litt penger for Laudrup. Jeg har jo cash da, penger er lattice, penger er spenn. Ok, vet du hva, da vil jeg ha Laudrupen med litt mest mulig pace. Men Sverige har ikke mye å rope rap for her, ass. Det er Kulusevski som jeg dessverre ikke har. Og så er det Henkebrutteren liksom. Brolin og Ljungberg har vi jo. Utrolig synd at jeg ikke fikk spilt med det kortet her, ass. Det synes jeg er kjipt. Men ja, Forsberg da, kanskje. Bare ha Forsberg på benken. Kan være greit å ha det jo. Ha det jo har jeg begynt å bli snakket av sånn, ass. Det er det, ja. 2 svensker, 1 nordmann, 1 danske. Jeg tror jeg har en sørlåt. Sørlåt der, ja. Så har vi sørlåten. Ok, da føler jeg faktisk at vi har det litt her, gutta. Vi har Sørloth, vi har Ibra, vi har Laudrup, vi har Eikrem og Forsbergen. Det er supersubsa våre. Altså, jeg liker litt godt 4-2-3-1-formasjonen med det laget her. Ødegård som cam, der er han best. Brolin går på høyre vingen, Ljungberg går på venstre vingen, Haaland tar spiserollen. Og så er det Eriksen Delaney som er midtbanespilleren. Det er ganske fin duo, synes jeg. Som sagt, Delaney gjør veldig, veldig, veldig mye. Og så har vi 4-1-2. Det er sikkert den taktikken jeg kommer til å spille mest med. For det er jo den jeg er mest komfortabel med. Oi. Forbanna syk med all ydmykhet også på. Så vet du hva? Ingenting mer å vente med. For Champions med det beste mulige skandinaviske laget. Ja, jeg vet, boys. Sikkert noen er litt uenige hvordan du hadde løst det. I så fall, don't blame me. Kommenter i kommentarfeltet. Klask igjen en like. Og som sagt, skriv eventuelt hva du hadde gjort. Og skriv neste nye utfordring vi kan gjøre på hovedkontoen. Og bare splashe cash med. Liker det. Som vanlig prosedyre, boys. Jeg har sagt det før. Jeg har 55 packs som enda ikke har blitt åpnet. Det er muligheten for at du kan åpne de. Vi popper en gang en liste. Får det i gang. Areola. Ok, boys, vi går til 4-1-2-2 på starten her. Delaney, gutta er klare. Ødegård, den beste skandinaviske laget. Som sagt, boys, utrolig synd at de ikke kunne bruke mer i midtstopperduo. Men jeg er fette skyndsyk, og derfor tror jeg kommer til å gå jæklig bra lel. Sånn Ljungberg, finner i Haaland. Haaland, boys, er det mulighet. Jeg skulle si, det her er muligheten din, Haaland, til å vise at du endelig kan være litt god. Men det ser ikke ut som du er så giret på å være så god. Og du er en forbanna...
Jeg møter meg Brodda, jeg møter Higuain, så jeg. Kul spisto, den liker jeg litt faktisk. Ok boys, vi må bare starte på nytt igjen. Ødis! Ødis! Boys, jeg har sagt det hele tiden! Luftsystemet. Jeg har kanskje ikke sagt det hele tiden, men det jeg sier er at det her liker jeg. Dette liker jeg jæklig godt også, faktisk. Kanskje det er bare en liten jeger på Ødegård som gjør at han faktisk er god? Dans dynamita på øreflanke. Ba, Brolin, Ødegård, Brolin. Kødda. Eriksen. Ljungberg, så er jeg Haaland da. Bare senter ballen med Haaland, ass. Fredrik Ljungberg. Eriksen. Fuck, ass. Bra, Delaney. Ikke bra, Delaney. Liker det. Delaney. Spring da, Brent! Brent! Tjena, grebber! Alle huppa! Brolin, helsike! Boys! Brolin! Jeg må gjøre en ting. Brett ble skadet, boys. Se om jeg får en Zlatan. Eriksen. Ødes at the wheel, at the wheel. Ja, det er til wheelet. Åh, Ljungberg! Det parter svenske! Oi, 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 oi! Ødes at the wheel, at the wheel! Yo! Helt ærlig, Ødes, men Jäger er en helt annen next level greie, ass. Eriksen finner Brolin. Brolin, hva tenker du av? Fakke litt, kjøre litt. Ok, det fucka jeg til, i hvert fall. Delaney, altså. Delaney er så viktig, boys, midt på han der. Ødis. Ødis, hva du tenker med Ødis? Ok, greit. Boys, vi har fullstendig kontroll. Jeg fucker bra med skandinaviske laget. Med en gang Brøtt ble skadet, dessverre, så blir jo ting litt enklere. Er det mulig lov til å si det, eller? Brøtt er veldig god. Det er bare jeg som ikke helt vet hvordan jeg skal spille med han. Jeg trenger opplæring etter å spille med Brøtt Haaland. Fredrik Ljungberg, hva tenker han i Greiberg? Tjena alle huppa, tjena alle huppa, tjena alle huppa. Oi! Ba! Bra! Brolin! Hæ? Får du frisbakke? Bra, Lindeløv! Passningen er så creme brulee! Brolin finner Zlatan! Zlatan, hva tenker han i Zlatan? Vi tar et... Meling. Fredrik Ljungberg. Å, herregud! Ljungberg er jo på steroider, boys! Ljungberg er jo helt five-star skills! Tjena alle huppa, tjena alle huppa, ok. Hva skal han gjelde? Laudre går Cammon, Eikrim går inn og løper, den liker jeg. Altså, Fredrik Ljungberg, han er tagget, eller? Han er tagget. Han er supertagget. Se på Ljungberg, boys! Laudre på da har ikke vært helt på ball, boys. Men Meling har på ball, Brolin har vært på ball. Men han her, han heter Fredrik Ljungberg, og han! Han fortjener en scoring. Og jeg tror Trivelasjons har blitt nerfa nå, boys. Boys, vi herjer rimelig greit med det skandinaviske drenglegen, studieplåen, Norgeberglegen vårt. Dessverre ble det en langtidsskade på Brøtt Haaland, dessverre, så jeg tror faktisk det er noen endringer. Kanskje Zlatan må spille det som en gang, jeg vet ikke. Jeg har ikke hørt helt for fysioen. BRB. Møter en svensk her nå, med et skandinavisk lag, Donnarumma. Ok. Ok. Hei, M-Oppe. Fredrik Ljungberg, du var helt fantastisk for å matche den, eller? Birgir Meling. Lyslyngen fra Stavanger. Ødda. Haaland er fortsatt ikke skadet av. Fordi... Der fikk jeg lyskestrekk hit. Får en sørlåtene. Det der er noe kjært. Jævla M-Oppe, ass. Boys, det her kan bli vanskelig, merker jeg. Bra spill, boys! Altså, Brolin ser som en sånn babyface-aktig type, men du gjør ikke det her nå. Da er du støgg, ass. Ha, støgg, ass. Meslier, Dumfries, Walker, Cavallo. Ok, vi får en Brøtt Haaland-duell her, ja. Jeg tror Brøtt Haaland min er tilbake fra lyskestrekkskaden sin. Ja.
Nei. Kom igjen, Brolin. Vi kødder deg, det. Vi kødder deg, Brolin. Eriksen! Ja! Christian! Nei, altså, hvorfor skal jeg begynne å grine for det? This at the wheel, boys! Herregud, det er på et helt krisegod etter jeg slasket på den jeger. Delaney er god, altså, boys. Jeg liker, ass. Kom igjen, brøtt. Vil du bli byttet til pausebrett, hva du sa? Er du sliten? Jeg vet ikke, jeg skal vurdere det. Jeg tar brøtt, vi bytter deg ut ved. Er du så sliten, Braut? Det går bra, bro. Der. Nå er vi straks til pøsse. Nå er vi til pøsse. Det er greit, Braut. Du skal få deg en hvil, du, Braut. Brolin er god, ass, boys. Vanlig hero, fuck jævlig bra. Fordi her setter han en ny straffe i mål. Bang! Utakbart, boys. Ja, greien er at min Braut får ikke sånne der ting. Sånne der. Woo! Kanté. Ok. Braut. Hvis ikke du presterer i hvert fall ett mål av kampen her, så kommer det quickstille, ass. Brolin! Brolin! Bror! Altså, ja, bro, Brolin, altså, yo! Det var tørr, ass. Ja, det var tørr vits. Men sånn, jo, han er god, ass. Bra brøt! Bra brøt! Herregud, det er det beste du har gjort nå, jo. Brøt! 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 Boys! Han skåret! Fikk du lyskestrekk, brøt? Ah, nei, da. Yo, boys! Bra brøt! Kom her, brøt. Du er ikke ferdig. Du er ikke ferdig, du, brøt. Hæ? Se brøt da, boys. Brøt. Jeg har sagt hele tiden at du er god. Jeg må bare... løse potensialet ditt her. Se brøt nå, boys. Brøt! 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 Han er tilbake, boys! Jeg har alltid hatt tro på det, du vet det. Jeg har hjertelig å si med om skadene vi ikke får i kamp, men boys, brøt er i spekk. Ikke offside. Laudrupen da, skal du være med å score den første du også får, Skandinavia? Ja! Det var bra fotball, altså, boys. Det var veldig bra. Du snakkes i barna. Jo, tvorene. Jeg ser ikke sånne bitch-grabber. Jeg skal bare styre planen. Jeg skal ni også. For ni har lagt en like nå. Ok, fuck det. Du har lagt en like nå. Du har kommentert neste utfordring der vi splasher cash på en utfordring. Hva venter du med? See you, alligator.